Ja, Henning, slitekamp. Ett poeng burde vært tre. Ja, det burde det etter andre omgang der, så synes jeg vi har nok sjanser til å kunne vinne matchen. Men første omgang alt for dårlig, så totalt sett så var det ikke helt feil med uavgjort heller. Nei, men hva kommer av at man har sånn, jeg kaller det startproblemet i første omgang? Nei, jeg synes vi ligger litt for lavt der. Molde har ikke vanvittig mye sjanser, men de skaper litt, og vi sliter med å få tak i ballen og holde på den. Så det vanskelig å si hva det kommer av, men i andre omgang så bestemte vi oss for å gå litt høyere, og jeg synes vi lykkes bra med det. Det ble snakket høyt i garderoben i pausen, med andre ord. Ja, vi var ikke helt fornøyde der. Det var ikke helt krise, men det er klart vi bestemte oss for å gå høyere andre. Så nå venter en tur til Åråsen og enda mer tent antagelig? Ja, det er klart det. Vi er nødt til å plukke noen trepoengere nå fremover. Så den kampen skal vi gi 100%. Det er ikke så tvil om det.